Ikke noen er skjevene, forresten. Nei, vent litt. Jo, alle skjevene. Alle skjevene. Det er så der som du akkurat får gjengen opp her, sånn. Jep. Det var en nydelig dag. Jeg ser på meg selv som en idrettsutøver og en showsyklist. Jeg driver med det som blir kalt for trailsykling, eller bike trail. Og det har jeg holdt på med nå i 20 år, 19 år. Jeg har masse show gjennom året. Men jeg kan liksom demonstrere sporten sin egenart bare på 150 kvadratmeter. Sånn markedsmessig så er det veldig naturlig at trailsyklister gir oppvisninger, siden det er den muligheten. Aldri avlyst et show, tror jeg. Men jeg har et show på oppvarmet asfalt i januar, jeg. Akkurat nå så trener jeg styrke og trail. Det ene jeg ser. Der styrken trener jeg kun for å prøve å utvikle mer effekt i beina, sånn at jeg kan hoppe høyere. Og det er stort sett det jeg trener. Det viktigste er bare å sykle og få god spenst. Jeg ligger på rundt ca. 15 timer trener da, da har jeg bra overskudd på alle øktene mine. Men det er liksom bare, nå er det for at jeg synes det er veldig kjekt å sykle. En av liksom hovedmotivasjonene med alt jeg har gjort er jo det der å få sporten opp i Norge. At flere skal få gleden av å holde på med den sporten her. At grunnen til at jeg har arrangert liksom sommercamper, jeg har arrangert konkurranser og jeg gir disse showene, er jo litt som for at folk skal få øynene opp for trailsporten. Og for at folk skal begynne med det. Funker det? Hæ?